Velkommen! Jeg gladkokken. I dag skal du få lov å lage middag sammen med meg. Det vi skal lage i dag en deilig hummus. Altså det lages på kikerter, krydret kjøttdeig. Vi skal ha i litt grønnsaker. Dette en billig og næringsrik middag. Og jeg tenkte jeg skulle ta deg med på hele prosessen og vise hvordan. Så jeg starter med å skru opp panna her. Og vi vil ha den på ganske varm. Skal jeg ta av vifta for dere, så slipper dere at det blir så mye bråk da. Så da skal den få lov å varme seg opp litt. I stekepanna så skal jeg ha karbonadedeig. Jeg skal ha squash. Det en grønnsak som bare tiltrekker seg all deilig smak. Jeg skal ha løk og hvitløk og kanskje litt chili. Så det blir en sånn deilig krydder her. Så jeg kan jo starte å kutte litt rande. Mens panna varmer seg opp. Hummus noe jeg har blitt veldig glad i. Og kikerter da. Jeg kjøpte i går. Det koster 10 kroner per pakke. Det er noe som ting har blitt så dyrt. Det faktisk ikke dyrt i det hele tatt. Og det smaker veldig godt. Og når man da bruker grønnsaker i kjøttdeigen, eller i karbonadedeigen, så får man jo mye mer mengde ut av det. Litt rann olje. Jeg bruker litt olivenolje i dag. Så starter jeg med kjøttet oppi. Sånn. Og dette lyden du vil høre. Det skal frese litt når man putter oppi. For det skal stekes og ikke kokes i starten. For da får du litt stekeskorpe. Og så vil det jo bli litt væskere etter hvert. Så da blir det noe kokt etterpå. Så skal jeg kutte opp en løk. Jeg får veldig mye meldinger av folk som synes det kan være litt kjedelig å lage hverdagsmiddager. Eller at det litt dårlig tid. Og dette en sånn rett. Her kan man lage da, si, litt for mye av denne kjøttblandingen. Og bruke den til flere ting. Dette tror jeg alle kan. Bare hakke kjøttet litt. Og jeg venter med å krydre det. Men målet, hvis dere ser på den her, at man ønsker bittelitt stekeskorpe. For det gir god smak. Mens dette står her nå, så tenkte jeg å begynne på både hummusen og det å lage sprøstekte kikerter. Jeg putter en, ja, hva skal vi si? Bare dette blir jo litt mer som topping. Det nesten som snacks. Så jeg putter noe av kikertene. Her, du kan bruke en ildfast form inn i ovnen. Jeg tenkte jeg skulle bruke airfryeren i dag. Så trenger det litt olje og krydder, og resten gjør seg egentlig selv. Typiske krydder jeg bruker her litt paprika. Malt koriander, det kjempegodt på. Og du skal ikke være redd for å bruke litt mye krydder, altså. Så skal vi ha litt hvitløk, det liker jeg veldig godt. Og så skal vi også ha i spisskummin. Eller kummin. Sånn. Og du ser, jeg ikke veldig nøye når jeg måler det opp, så ta på. Her tipper jeg det en teskje hver cirka. Og litt grann salt. Sånn. Rister man bare dette her. Da får man jo blanda alle krydderne. Og alle får dekt seg med litt olje. Åh, digg ass. Dette gleder jeg meg til. Jeg skal begynne litt med hummusen samtidig. Hummus jo... Da kjøper du kikerter, nå kjøpte jeg i lake. Så jeg skylte godt i vann. Putter det opp i en bolle. Og så må man ha noe som heter tahini. Tahini en sånn sesampuré. Kjempegodt. Tar opp i... Tre litt sånne toppa spiseskjer, men dette vel to bokser da, med kikerter. Oppi her så skal man ha litt sitronsaft. Det blir litt trangt på benken, men det jo sånn, for at dere skal få være med og se her, så har jeg liksom litt mindre arbeidsplass. Skviser oppi sitronsaft, gir litt syre oppi det hele. Jeg tar pepper også, det ikke så vanlig, men jeg synes det smaker veldig godt. Litt olivenolje, ikke mye. Og så trenger man salt her også. Når jeg skal da få det til å bli krema og i riktig konsistens, så bruker jeg litt kokende vann. Heller bare litt og litt, og så skal jeg bruke en stavmikser her borte. For å lage det til en hummus, altså en puré. Prøver ikke å søle så mye. Kikertene de tar til seg mye væske. Så her må man spe på litt. Jeg har lagt en oppskrift på hummus på siden min. Ser du det? Her blir det.
Her blir det helt flytende. Skal jeg smake på det? Her vil jeg ha litt mer sitron. Jeg vil ha opp i bitte litt mer vann. Og litt mer salt. Her begynner det å steke godt. Og man vil ha stekeskorpe på kjøttet. Det gir best smak. Her har jeg ikke krydret med noe annet enda. Så skal jeg ha opp i løken. Squash. Og så skal vi ha masse krydder snart. Og litt hvitløk. Sånn. Da er det bare å blande dette her godt. Ah, dette blir deilig. Hummusen er klar allerede. Jeg har de kikertene som vi har krydret, som vi skal sprøsteke litt. Flytter jeg det over i en litt hyggeligere serveringsfat. Sånn. Og noe jeg synes er litt hyggelig, er å bruke en skje og lage litt sånne små groper. Heller man på litt olje. Sånn. Så bruker jeg litt chilikrydder. Og der har du en nydelig hummus. Da står den klar og venter. Karbonadedeigen, nå begynner jo løken å gi litt væske her. Har ikke brukt noe krydder enda. Løken har fått stekt litt. Den skal få stå og kose seg egentlig helt til kikerten er ferdig. Altså. Sånn. Kutter jeg opp hvitløk. Her kan du bruke vanlig. I dag brukte jeg det jeg kaller sånn kina-hvitløk. Disse hele feddene. Jeg vet ikke, jeg bare synes det er litt lettere å jobbe med. Og så har de litt mildere smak. Men hvitløk tar man jo på etter hvordan man liker det selv. Men det er veldig sunt. Og jeg synes det er veldig godt. Og hele retten fra man starter til man slutter tar nok ikke mer enn kanskje en 20 minutter. Og det er jo innenfor på en hverdag, synes jeg. Putter opp i hvitløken. Rører oppi her igjen. Og så skal vi krydre. Og her må man ikke være redd for å bruke krydder. Jeg bruker de samme. Kummin, godt med det. Sikkert 2 teskjer av hver. Litt rød paprika. Da dropper jeg hvitløkspulveren når vi har fersk hvitløk oppi. Malt koriander. Chilipulver. Jeg liker det litt spicy. Dette blir så godt. Og nå skal jeg helle opp litt, ta litt av det varme vannet. Dette koker jo bort etter hvert, men det er for å få blandet alt skikkelig godt og få alt mykt og fint. Det som er veldig digg er jo å servere dette med et pitabrød, så man har liksom et brød til å forsyne alt opp her. Det skal jeg ta varme etterpå. Nå skal jeg bare forberede litt av pynten, som jeg kaller det. Da tar jeg en chili, så kan du velge om du vil ha mel uten frøene, litt avhengig av hvor sterkt du liker det. Kutter jeg det i små, tynne skiver, sånn at du kan få litt overalt, men ikke alt for mye. Litt frisk persille, det er nydelig på etterpå, og passer godt sånn i smaksbildet. Og så synes jeg det er godt, i og med at her er jo det meste kokt, så kjører jeg litt agurk. Husk alltid å smake på maten underveis. Veldig godt. Får du enda mer krydder. For mat fra sånn her type mat, her kan det være gavmild med krydder, altså. Nå er vi jo egentlig klare for det meste. I og med at jeg har en sitron her, så skviser jeg litt over her også. Syre og salt i maten er veldig viktig for å få best mulig smak. Pass på at du ikke får med steinene, derfor holder jeg hånda over sånn. Hummusen er klar, oppskriften ligger på gladkokken.no. Jeg skal prøve å få lagt ut oppskriften etterpå på hele dette her. Har kuttet opp litt persille, litt chili, litt agurk i småbiter. Det er lov når man er kokk å smake litt på dette. Det er 7 minutter igjen i airfryeren, så skal vi gjøre retten ferdig. De siste minuttene har jeg fått ryddet litt, ting er egentlig klart. Nå skal jeg ta ut pitabrød. Det er deilig og varmt. Par minutter igjen på kikertene. Så da starter jeg hvis jeg skal lage dette til meg selv da. Så tar jeg en god sleiv med hummus. Dette synes jeg er beste måten å lage det på. Fordeler det utover egentlig. Og så skal vi ha på krydder av kjøttdeig. Å,
Og her kan man være ganske gavmild, for dette er jo karbonadedeig. Masse gode smaker. Ser ikke digg ut? Jeg strør over litt agurker. For det er liksom friskt og godt. Så skal jeg ha på noen rød chili. Litt frisk persille. Og så serveres jo dette her med et pitabrød til. Legger jeg det ved siden av sånn. Og så skal vi avslutte med sprøstekte kikerter. Og det her er nesten sånn snacks, altså. Så bare strø over noen sånn. Og da er det klart, da. Sjekk den deilige middagen her. Dette her er så yummy. Beste måten å spise det på, er bare å ta pitabrødet. Her er lov å spise med henne. Fylle det på. Elsker disse smakene her. Dette her må du prøve. Takk for at du ble med. Håper du lærte noe. Ses.